utvendig, så de kanskje ikke så lystne på angrep bakfra foreløpig. Nå kommer i hvert fall 10 Casartelli ut i tredje spor for Jomar Blekkan. En SU fortsatt med tilsynelatende masse krefter på lager, har en drøy lengde til nummer 5 Nine Points Lover, som forsøker ut i annet spor. Fra tredje innvendig får 4 Looking Sharp perfekt åpning. 10 Casartelli strevet litt, kommer ut i fjerde spor nå. 5 Nine Points Lover er det over for. 3 Panama Rags får perfekt åpning fra lederyggen, forsøker et angrep for Noralf Brekken ut i banen. 4 Looking Sharp, men de kan prøve så mye de vil. Edvard Kristiansen har full kontroll med Landvik Projects nummer 1, SU. Vinner lett foran 3 Panama Rags og 4 Looking Sharp.